I denne videoen skal vi gå gjennom bruskdannede tumores, benigne først, og noen av dem er veldig vanlige og ses ofte ved røntgenundersøkelser. Det er osteokondromer og enkondromer som er veldig vanlige. Kondroblastomer er relativt sjeldne. Kondromyxoid fibrom også, og kondrosarkom av maligne som er ganske sjelden også. Vi starter med osteokondrom, som på vanlig språk også kalles exostose. Den utgjør ca. 35% av alle beliggende bentumores, og oppfattes egentlig som en utviklingsanomali som i løpet av veksten, hvor det blir proliferasjon av bruskvev i vekstsonen. Som sagt, utvikles gjennom barndommen og forblir som regel uendret i voksen tid. Vanligvis asymptomatiske, men kan være symptomatiske hvis de trykker på nabostrukturer som kar, som nerver, muskler, eller hvis det blir patologiske frakturer. De kan omdannes til maligne tumores, men det er veldig sjeldent, bare 1-3% av dem som blir dannet om til maligne lesjoner. Og disse kan også være en del av syndromer som for eksempel hereditære multiple exostoses, hvor det er multiple exostoser i kroppen. Disse har høyere potensial for malign transformasjon. Oftest ses disse tumores i lange rørknokler i armer og ben, og mest omkring kne, som egentlig er et vanlig sted for de fleste tumores. Vokser fra metafisen, og peker som regel i retning bort fra leddet og fra epifisen. Utseende kan være sesile, som har bred base, og pedunculare, som har smal base, men som har en stor utvekst, og som peker bort fra leddet, som sagt. Tegn på malignitet er tilkomst av kortikale uregelmessigheter, vekst etter at epifisen er lukket, og symptomer som tyder på eller at det er noe galt, som smerter og bløteshevelse, rødme omkring leddet. Dette er typisk utseende av et pedunkulært enkondrom med smal base som vokser bort fra leddet. Det som er viktig å se, er at det er egentlig en kontinuitet av den tumoren altså margen av tumor er i kontinuitet med øvrig ben. Når det gjelder vurdering av malignitet, så er det også viktig å se på cartilage cap, brystkappen, som egentlig vurderes på MR, men ikke på røntgen. Et annet eksempel av osteokondrom, sesil type, hvor det er bredbaset lesjon i kontinuitet med benmargen og cortex fra resten av knoklen. Her er det et eksempel på multiple exostoser med både sesile og pedunkulære enkondromer i omkring kne. Da går vi over på enkondromer, også veldig vanlige tumorer som vokser vanligvis sentralt i benmargen, i metafiser eller diametafisær overgang. Utgjør ca. 15-20% av alle bentumores. De ses i alle aldre og blir som regel tilfeldig oppdaget. De kan også transformeres til maligne lesjoner, men det skjer også veldig sjeldent. Som regel asymptomatiske, men hvis de er store og ekspansive, kan forårsake frakturer. Som sagt, lokalisert oftest i metafysen og sentralt i knoklen av både lange og korte knokler, som regel under 3 cm og velavgrensede lytiske lesjoner med forkortninger med utseende som rings and arcs.
De har som regel ingen periodisk reaksjon og ingen blødhetsmasse omkring. Ved multiple enkondrome snakker man om morbus Ollier. Og hvis, da, er de ofte, da ses de ofte i falangene i fingrene. Og ved Maffucci syndrom har man også multiple enkondromer i tillegg multiple hemangiomer. Differensial diagnose, aneurysmal bencyste, giant cell tumor og fibrøs dysplasi. Her har vi et eksempel på et enkondrom, lytisk og lett ekspansiv, som vokser i basis av andre proximale falang. Det er lett utdyning av cortex, og dette stedet kan være mer utsatt for fraktur enn andre steder i hånden. CT-bildet av et typisk enkondrom. Lytisk situasjon med sentrale forkalkninger og velavgrenset med sklerotisk rim omkring. Det er ingen periodisk reaksjon og ingen blødhetsmasse. Og så er det et eksempel av morbus Ollier med multiple enkondromer i flere falanger og metakarper som deformerer knoklene. Den siste i denne presentasjonen blir kondroblastom, som er sjeldnere enn de to andre brystdannede tumores, kalles også Codmans tumor, vokser fra epifysen og ses oftest i lange knokler omkring kneleddet som regel hos unge pasienter. Ses som velavgrensede lytiske lesjoner med tynnsklerotisk kant og kan utvise benign periostral lesjon, det vil si unilamellar periostral reaksjon. Andre steder er også humerus, patella og tarsale ben. Disse kan ha sentrale forkalkninger i 40-60% av tilfeller. Differensialdiagnostisk kan det være giant cell tumor som vokser i metafysen og kan ekspandere til epifysen. Intraosseus ganglion, som er veldig vanlig å se i proximale tibia for eksempel, og osteomyelitis, men da må det kliniske bildet være avgjørende. Her har vi et eksempel på et kondroblastom i proximale tibia som vokser i epifysen med tynne sklerotisk kant omkring.